I like fridge. Carlos! Jeg liker appelsinjuice. Telefonen min fin og glad. Ja. Brunost! Ha det bra! Please subscribe for more clickbait. Oh my god, I'm so stupid. Martin, skal du ha juice? Ta litt. I like fridge. Ta du. Hei, Stine. Hei. Hvordan går det med deg? Det går bra. My password on Minecraft is host 1, 2, 3. Hva vil du ha på brødskiva? Har du med mobil? Ja. Bra. Alman. Dere kan gå ned. Eller vil du ha noe frukt? Vi har kiwi. Nei, takk. Jeg tror jeg er allergisk mot kiwi. Vi har eple. Vi kan ha Allergisk? Hvordan er du allergisk mot kiwi? Det blir noe som skikkelig i munnen. I munnen? Ja. Men da er man ikke allergisk. Nei, hvis man er allergisk mot en ting, så kan man anbefale å... Jeg er ikke veldig allergisk, så jeg kan spise det. Det bare stikker halsen, stikker munnen. Ja, sånn. Mye. Du stikker de veldig mye. Stikker med kniv nå. Ja, akkurat sånn jeg føler det. Ah, ja. Er det på grunn av at du spiser? Er det fordi du spiser bulletant? Da føles det som man blir stikket. Nei, jeg mener skutt. Er det på grunn av at du spiser det utenpå? Nei. Spiser du det utenpå? Nei. Men det er Fabi. Nei, jeg vet ikke. Hæ? Ja, Fabian spiser det. Er det en skakk? Hvis det er en sånn kiwi som det, så bare spiser han sånn. Han spiser bare hele. Det gjør Baja også, tror jeg. Skakke folk, ass. Dere har sånn dumme folk i klassen din. Så spiser en hel kiwi. Ja, vi har ikke sagt at de spiste hele. Han er jævlig god basker. Gud, se på han da. Han spiller med sånn. Han spiller med colorblind options. Er han sånn helt fargeblind eller noe? Eller så kan det hende at han synes at Overwatch det heftigere. Sånn. Ikke bæsj leden. Han blæser den. Åh! Blæsta främen, ass. Han blæser den. Airshot han. Den kraftig.